teknikk og industriell produksjon. Mange veger fører til Rom, her det et uttrykk som sier teknikk og industriell produksjon en av dem. Her inngangsporten til svært mange yrker i store og små industriverksomheter, verkstader, arbeid på skip eller innen olje- og gassproduksjon. Gjennom en variert teknisk og praktisk grunnutdanning kan du etter første året gå videre hos oss til industriteknologi eller reparasjon av lette kjøretøy. Det mange fagbrev å velge mellom hvis du vil industriteknologi, eksempelvis industrimekaniker, platarbeider eller industrirørlegger. Gjennom året har svært mange av elevene våre fått seg arbeid i oljebransjen. Innen kjøretøy kan valet videre være mellom annet tunge kjøretøy, reservedels eller motorsykkelfag. Ønsker du mer informasjon? Ta kontakt. Byggfag. Vil du bli tømrer? Har du praktisk sans, er nøyaktig og har godt håndlag? Da er Nordheimsund videregående skole plassen for deg. Hos oss får du arbeidsoppgaver der teorifag og praksis går hand i hand. Vi bygger hus og garasjer, utfører ombygging og vedlikehold av bygninger og anlegg med tilhørende tekniske installasjoner. Etter 2 år på skole kan du få deg læreplass, for så å ta fagbrev, til dømes innan tømrer, betong, murer eller stillasbyggerfaget. Design og håndverksfag. Kreativitet, ønske om å arbeide med hendene og interesse for form og farge, ja, det vegen til design og håndverk hos oss. Du får arbeide med spanende oppgaver innen produksjon av enkle håndverksprodukt, lære ulike teknikker innen form og farge, samt nytte mange typer materialer og redskaper. Faget har stor bredde med rike tradisjoner, både håndverksmessig, materialmessig og kulturhistorisk. Vil du mellom annet bli frisør, møbelsnekker eller arbeide med utstillings- eller interiørdesign, tekstil, metall og keramikk, så starten til det her. Fra dette kurset kan du også gå vegen videre til barne- og ungdomsarbeiderfag. Ønsker du mer informasjon? Ta kontakt. Elektrofag. Har du et ønske om å være elektriker? Høres det kjekt ut å arbeide med et yrke innen elektrisk og elektroniske system? For deg som vil dette, samt at du i tillegg nøyaktig og systematisk, kan du få grunnutdanninga di hos oss. Vi lærer blant annet om ulike alarm- og kommunikasjonsanlegg og enkle system for lys og varme, utfører utrekninger i planlegging, vurderer målresultat og lærer å forstå sammenhengene i elektriske system. Skolen har 2-årig utdanning innen elenergifaget, der du etterpå kan få deg læreplass og fagbrev, eller utdanne deg videre blant annet innen flyfag, automatiserings- eller heismontørfaget. Et annet alternativ etter 2 år er vegen videre til ingeniørutdanning. Ønsker du mer informasjon? Ta kontakt. Helse- og sosialfag. Tenk å få jobbe med unge og eldre mennesker i ulike livssituasjoner.
Helse- og sosialfag er starten til en spanende og lærerik utdanning. Du får blant annet ta del i grunnleggende sykepleie, lære om forebygging og symptom på ulike sykdommer, samt få innsikt i de mest brukte legemidlene. Ved skolen vår får du etter første året velge mellom helsearbeiderfag eller barne- og ungdomsarbeiderfag. Fullført utdanning kan gi arbeid blant annet i barnehager, skole, sykehjem, sykehus og heimetjeneste. Vil du være sykepleier, kan du etter to år hos oss ta ett år med allmennfaglig påbygging, for så å gå videre på høgskole. Ønsker du mer informasjon? Ta kontakt.